Hola, jeg heter Daniel, og jeg er tillitsvalgt på Spansk Årsidium her på Universitetet i Agder. Jeg har alltid spansk, fordi jeg har alltid vært veldig interessert i språk, samtidig som også veldig greit å kunne i arbeidssammenheng, da det tross alt er det største språket i hele verden. Og helt ærlig, hvor kult er det å kunne enda litt mer enn bare det å bestille en øl på spansk? Da jeg skulle velge universitet, landet jeg fort på UiA på grunn av desplassering i Norge. Hvem har du ikke hørt om det glade Sørland? Det som også skiller spansk på UiA fra andre universiteter, er at det ikke bare er forelesninger, men også workshops som hjelper oss til å kunne bli en enda mer sammensveiset gjeng. Workshops er et verktøy som hjelper oss til å kommunisere bedre, lage videoer, jobbe med skuespill, og som bruker våre kreative evner til å visualisere det spanske språket, som for eksempel Leo-klosser. Dette gjør at hverdagens spanskstudent kanskje blir enda mer variert og spennende enn hva den ellers ville blitt. Det snakkes spansk i timen, men læreren vår legger opp en plan slik at alle skal klare å henge med. Jeg hadde hatt spansk 3 på videregående, men det finnes flere i klassen som hadde kun spansk 1 og 2. Men det vil si at faget heller forutsetter at du er villig til å jobbe jevnlig og vise en innsats. Det er mye du kan bruke spansk til. Noen tenker å bygge videre på lærerutdanning, noen tenker å bygge videre på en helt annen bachelor eller kommunikasjon. Men det aller kuleste med innvending er at du kan reise, studere eller jobbe i et hvert spansktalende land, og bare gli rett inn. Og det her er UiA.